da skal den være i gang. Vi skal fortsette med å se på frekvenstabeller. Til nå så har vi hatt data, vi har vasket dataene våre, og så har vi brukt Excel til å regne ut en del statistiske parametre utifra de dataene, og det er glimrende det. Men av og til så kan det å samle dataene i en tabell, sette opp for eksempel en frekvenstabell, gjør at vi får på en måte oversikt og kan få en del informasjon ut av datamaterialet. Og en sånn frekvenstabell er også et veldig godt grunnlag for å lage grafiske framstillinger etterpå. Så nå skal vi både se på hvordan vi kan lage sånne frekvenstabeller ved hjelp av Excel. Og så skal vi se litt grann på hva gjør vi hvis vi i stedet for å få datamaterialet slik som vi har fått det til nå, får dataene gruppert fint i en frekvenstabell, kan vi da finne gjennomsnitt og median og sånne ting utifra data som allerede er ferdig gruppert. Det er det vi skal starte med å se på nå i alle fall. Eksempelet er dette regnearket med resultater fra en spørreundersøkelse, samme spørreundersøkelsen som har gjort før, hvor svarene er blitt kodet med tall ifra 0 til 4, tror jeg, stort sett. Og også nieren betyr at det er ubesvart. Eller at svaret er umulig å tolke, eller et eller annet rot. Da må vi først være helt sikre på at alle skjønner hva vi mener med en frekvenstabell. Når vi lager en frekvenstabell, så har vi en kolonne med observasjonsverdier. Og så har vi en annen kolonne i tabellen med antall ganger vi har funnet den observasjonsverdien. Og det er det vi da kaller for frekvensen. Frekvens. Så observasjonsverdiene våre i disse spørreundersøkelsesdataene, det vil typisk være 0, 1, 2, 3, 4. Jeg husker ikke om det gikk an å svare 5 opp, men jeg ser ingen femmere her. Sånn. Og så var det 9 som betydde ubesvart. Så det er observasjonsverdiene våre. Og når jeg da skal lage frekvenstabellen, så går det på å telle opp hvor mange nuller har jeg i denne kolonnen. Og nå har jeg 700 og noen rader, ikke sant? Så hvis jeg skal gjøre dette manuelt, så er det en jobb som både tar litt tid, og hvor det er veldig fort å gjøre feil da. Så etterpå må jeg telle hvor mange enerer, hvor mange toerer, hvor mange treerer, og så videre. Og da skal summen av tallene her være totalt antall rader som jeg har data i regnearket mitt. Vent litt nå, summen av, ikke der, nei, det ble feil det var å skrive. Det er summen ut av disse frekvensene. Summen vil være totalt antall observasjoner eller rader i regnearket. Og det som er greia nå, det er at dette kan vi få Excel til å gjøre for oss. Og gjøre den opptellingen. Og lage en fin frekvenstabell, og da skal vi se litt grann på hvordan dette blir. Nå går jeg bare til bånd under rad nummer 723, der, som er den siste jeg har observasjoner i. Og så har jeg laget en huskelapp til meg selv her, at dataene starter i rad 6, slik at jeg skal huske på å slippe å gå og drive og merke, og sånn at jeg vet at, at alle kolonnene mine er dataene ifra og med rad 6 og til og med rad 723. Det jeg må begynne med, det er at jeg må lage meg en kolonne med disse observasjonsverdiene. Og her har vi 0, 1, 2, 3, 4, mulig det var 5 også på noen av de, at det var så mange valg, og så er det den der nieren. Så jeg ordner meg med den, og så har jeg laget en sånn rad til å ha summer under og for å kontrollere at dette stemmer. Så skal jeg nå legge inn her denne, han skal telle frekvensen, og da tenker jeg at i frekvenstabellen min nå,
i denne kolonnen her, så skal jeg ha frekvensene ut av de forskjellige for dette spørsmålet som er variabel 2, og jeg husker ikke hva det spørsmålet var, det spiller ikke så stor rolle heller. Og da ser dere at svaret, altså den frekvenstabellen vil jo være en sånn matrise. Så her er jeg nå nødt til å lage en sånn matriseformel. Og da husker dere kanskje at jeg får til en matriseformel ved å holde kontroll og skift nede når jeg trykker enter, når jeg er ferdig og har skrevet formelen. Men først nå så merker jeg området der den formelen skal være. Nå håper jeg får dette til riktig. Så begynner jeg med å skrive er lik, og vi starter rett og slett med å prøve oss på frekvens, og det ser vi var riktig. Så formelen heter frekvens. Og da skal jeg begynne med å oppgi datamatrisen, som er det området i regnearket der de dataene ligger, som jeg nå skal telle opp frekvensene for. Og de ligger nå i kolonne B, skal vi se. De starter nå i B6, var det vel. Jeg hadde skrevet på huskelappen min her. Og den siste raden med data her, det blir B700. Og 23. Og så når jeg har oppgitt hvor jeg har datamatrisen min, så må jeg fortelle hvor jeg har intervallmatrisen, altså disse grensene for opptellingen av de forskjellige tallene. Så hvor har jeg verdiene, dataverdiene mine, observasjonsverdiene 0, 1, 2 og så videre. Og de ligger jo også i en matrise her. Skal vi se. Og de ligger ifra, skal vi se, A. Nei. Jo, A. 726. Til A. 732, sånn. Og så må jeg tenke meg litt om, hvis jeg nå ønsker å kopiere dette bortover, sånn at jeg vil ha frekvenstabell, ikke bare for variabel 1, men for alle variablene, jeg har over 100 variabler her, så går jo det fint an. Men da vil datamatrisen min, den vil variere etter som jeg beveger meg bortover til høyre, men intervallmatrisen, den ligger beint fast der hele tiden. Så her bruker jeg absolutt cellereferanse på når jeg angir hvor denne intervallmatrisen er. Så dollar A, dollar 726, dollar A, dollar 732. Så tar vi høyre parentes, og så får vi se om dette går bra. Og så må jeg huske nå, kontroll, skift og enter. Ja. Så der har vi den på plass. Og hvis jeg nå vil ha sånne frekvenstabeller for de andre, så kan jeg bare dra, og så går dette, kan jeg dra så langt jeg vil. Jeg gidder ikke dra helt til 100. Og et eller annet. Men nå skal den kunne fungere bortover. Og da ser du at her var femtallet var i bruk sikkert bare på den første variabelen, muligens. Jeg vet ikke, men jeg tenker kanskje det. Og der lurer jeg faktisk på om det var en sekser også på den første variabelen, så jeg skulle kanskje hatt med en seks også i denne observasjonsverdi. Og når jeg nå ikke har tatt med den, så vil de sekserne bli puttet inn sammen med nien. For jeg tror nemlig at de 76 egentlig er sekser. Så, men det spiller ikke så stor rolle. Men hva skal du ha et stort materiale? Ja. Ja, det kan du, men du kan også bruke max, for eksempel, altså bruke funksjonen max. Så hvis jeg nå skal vi se, det er et godt spørsmål det. Nå lurer jeg på om det er noen sekser i denne kolonnen. Men det kan du bare lage den og
Ja, det er jo, det er selvfølgelig også et triks å bare ta i, sånn at du får null. Det kan jeg også, men jeg har nier, så jeg vil gjerne ha med den nien på de andre. Men nå skal du se. Men det kunne jeg selvfølgelig gjøre. Ja, da kunne jeg bare ha gått hit og skrevet 6, det er noe helt riktig, og da ser du at de var 6-ere. Men det som du stiller også, at dere har gode kommentarer begge to, og det spørsmålet ditt med om jeg kunne sjekke på forhånd hva jeg har her, det er jo ganske lurt egentlig. Da kan jeg skrive er lik, og så skriver jeg størst, er det ikke det? Som finner høyeste tallet. Og så oppgir jeg datamatrisen min, som nå var B, var det 6 jeg sa, til B723. Og da ser jeg at 6-eren var der. Og det var ingen 9-er der da. Og det jeg hadde mistanke om at det var noe sånt lureri ut og gikk. Så det går an å gjøre. Og det kan jo være en lure, altså når en har sånt datamateriale og en skal i gang, så vil en ofte huske hva en har, det hadde jeg glemt nå da, men hvis en ikke vet helt hva en har, så er det en lure måte å gjøre det på, at en kontrollerer litt med, for nå kan jeg bare kopiere den størst bortover, så får jeg det for hele greia, sånn at jeg kan sjekke alle. Da vil det være mye nyere bortover her da. Jo, det tror mener jeg at skal gå an, at du ikke får bare den største, men du kan få flere. Ja. Ja, det er helt riktig. Det er faktisk også en veldig god idé her, ja. Og da må du, lager du en matriseformel som gir deg for eksempel de tre største, eller et eller annet sånt, eller hva du nå vil ha. Og jeg klarer ikke helt på spark å ta hva den heter, men du må, skal vi se om jeg klarer å størst. For det, den vet jeg at det eksisterer, men jeg kom bare ikke på hva det heter. Hvis jeg kommer på, så skal jeg legge ut på fronter, og hvis det ikke, så kan dere legge ut på noen forum hvis du finner det eller noe sånt. Ja. Skal vi se, da har vi fått laget den frekvenstabellen, og den kan være da for, er et kjempegodt grunnlag nå for å både få mer informasjon, men den er også veldig fin til å illustrere med diagram som vi skal se på neste gang. Sånn at vi ser jo umiddelbart her, ikke sant, hva som er de vanligste tallene og hva ingen nesten svarer sånn, på en del ut av disse. Men på andre spørsmålene så kan det være veldig greit å få tallene visualisert, men det kommer vi tilbake til. Det som jeg imidlertid har lyst til å bruke litt mer tid på, det er at vi kan gå tilbake til fiskedataene våre, som vi nå kjenner ganske godt etter hvert. Og så kan jeg tenke at jeg vil lage meg en slags frekvenstabell for disse fiskedataene. Da er greia her at spørs om jeg har to like tall, ikke sant? For her er en masse desimaler i alle tallene. Det var ikke sånn som den forrige, hvor det var veldig greit å telle opp enere, nuller, toere, firere og så videre. Men her er det liksom 145,738 og 226,273. Det blir liksom litt annerledes. Det jeg gjør da, det er at jeg grupperer tallene mine sammen. Og så lager jeg meg verdier hvor jeg sier at nå vil jeg dele opp disse fangstvolumene, og for eksempel sier at jeg vil ha en gruppe som er fra 0 til og med 100. Kan markere sånn, fra 0 til og med 100,
så vil jeg ha en gruppe som starter på 100 og går opp til 200. Og så vil jeg ha en gruppe som starter på 200, fra, ja, rett over 200 da, og går opp til og med 300, og så videre. Så jeg må bestemme meg for en sånn, kaller det for klassebredde. Så jeg skal dele materialet mitt nå inn i klasser, bestemme meg for en klassebredde som jeg tror er passende, og så lager jeg sånne grupper som jeg nå skal få Excel til å putte dataene mine inn i. Så det blir en frekvens, en slags frekvenstabell, men det er bare det at de som havner nå i det antallet som havner her, de har ikke en bestemt verdi, men de har verdier i et intervall. Og det gjør jeg faktisk på akkurat samme måten som vi gjorde når vi hadde disse enerne og toerne og sånn. Jeg må bare tenke meg litt grann om. Og nå har jeg skrevet inn på forhånd for at jeg ikke skulle rote så gruelig mye til dere da. Da har jeg skrevet inn klassegrensene her, og jeg har skrevet inn øvre klassegrense. Og det, den øvre klassegrensen, den er her, slik at i den første klassen jeg egentlig er interessert i, så vil jeg ha de fangstene som er til og med 100,000. Så i den neste så vil jeg ha fra og med disse 100, bittelitt, og opp til og med 200,000, og så videre. Men så vet jo vi at det er en haug med nuller i dataene våre her. Så derfor lager jeg nå en klasse til som går til og med 0, og fra hvor han går fra, det er uinteressant. Men jeg vil ha med til og med 0, for da får jeg lukt ut disse nullene og plassert dem i en egen klasse, og så gjør jeg noe jeg vil med dem etterpå. Så det, da får jeg på en måte plukket dem ut med en gang. Og så, når jeg skal lage denne frekvenstabellen da, i Excel, så er det den øvre klassegrensen som vi skal skrive inn. Sånn at når, hvis de av dere som har holdt på med dette på videregående skole og sånn, da har dere skrevet inn fint sånn for hånd, ikke sant? Og så, men det er altså nå er det den vi er interessert i her. Og så tar jeg med den nullen. Og så har jeg da gjort det, jeg tror faktisk jeg gjorde det trikset ditt, at jeg sjekket hva var det største tallet jeg hadde. Jo, det var et eller annet, så var det i hvert fall mindre enn 1800. Så derfor fant jeg ut at når jeg kom til 1800 nå, så kunne jeg stoppe. Så det, jeg tror kanskje det var det jeg gjorde. Men nå var heller ikke datamatrisen så grusomt stor her da, men jeg tror faktisk at jeg sjekket, sånn som du sa, ja, hva som var størst. Så fant jeg ut at det holdt, og så skriver jeg inn, kan du jo lage en formel siden hoppen er akkurat like store hele veien. Og så går vi hit og bruker denne frekvensformelen igjen, og merke helt ned, jeg, for å være sikker på at det ikke er noe som er større enn 1800, så merker jeg en ekstra ruta, og da skriver han 0, altså putter han alt som er større enn 1800 i den siste, så da får jeg en ekstra kontroll på at jeg har fått med den siste her. Så jeg merket ned til og med dit, hadde med nullen på toppen, og så har jeg datamatrisen min fra E3 til E173, og så har jeg intervallmatrisen som nå ligger her da, i B-kolonnen. Og nå har jeg ikke tenkt å kopiere den formelen, så her har jeg vært litt sløve og latt være å ha absolutt cellereferanse på den, ser jeg. Men det kunne jeg godt ha hatt selv om jeg ikke skulle kopiere i og for seg. Men her går det bra siden jeg ikke skal kopiere formelen. Og da plasserer han disse fint. Her ser jeg det er 39 nuller, 74 fangster som er mellom 0 og 100, 28 som er mellom 100 og 200, det er en som er mellom 1700 og 1800, og det er ingen som er over 1800. Og her ser dere at står teksten over 1800, har jeg bare skrevet inn etterpå for at jeg skal forstå hva jeg holder på med. Og så da har jeg klart å lage frekvenstabellen.
og er fornøyd og kan bruke den som utgangspunkt for å lage grafiske framstillinger, for eksempel. Så det er bra. Så er det av og til at vi ikke får rådata, men at vi får dette presentert. Sånn er dataene ifra du ser fangstene. Og så spørsmålet, har jeg noen mulighet til å regne ut gjennomsnitt og median, for eksempel, hvis jeg ikke får hele datamatrisen, men bare får en sånn tabell med klassegrenser og frekvenser? Kan jeg greie å regne ut et anslag for hva gjennomsnittlig fangst er nå? Sånn, vi har fått det til, for dere har gjort øving av, og vi har trent og gjort dette før, så vi vet at med de dataene som ligger fra 173 og oppover, så kan vi regne ut nøyaktig gjennomsnitt. Og hvis vi har de dataene, så gjør vi det. Men hvis vi nå glemmer at vi har de og sier at dette var alt vi fikk, vi fikk vite dette om fangstene, kan jeg greie å finne ut noe om hva gjennomsnittlig fangst er for noe. Så må jeg tenke meg litt om, hva gjør jeg da? Da gjør jeg noen antakelser. Da tenker jeg at for det første, disse 39 med 0, de vil ikke jeg ha med. De skal vekk. De skulle vekk når vi gjorde det sist også. Disse som har en fangst, disse 74 som ligger mellom 0 og 100, nå vet jeg ingenting om dem, om de er veldig nær 0 eller veldig nær 100. Og det eneste jeg kan gjøre nå er å anta at de er på midten. Så jeg gjetter på at de fangstene der er 50 tonn, tror jeg det var dette her. Så jeg må bare på en måte her ta en sjans og si at for alle disse så skal jeg bruke det midterste tallet mellom de to der, altså 50, som verdi for hvor stor fangsten er. For de som ligger mellom 100 og 200, bruker jeg 150, det tallet som er midt mellom. For de som ligger mellom 200 og 300, så bruker jeg 250. Så jeg regner ut det vi kaller for klasse midtpunkt, lager meg en formel, hvor jeg altså tar, skal vi se at jeg gjør dette riktig da, det blir den pluss den, eller omvendt, den pluss den, ja, og delt på to, da får gjennomsnittet av de to tallene. Neste blir den pluss den delt på to, og så videre. Så kopierer jeg formelen nedover, slik at jeg har alle disse klassemidtpunktene. Og det jeg i praksis nå gjør, er at jeg bruker de som tall for hvor stor fangsten var. Og nå vet vi at det ikke er helt riktig, ikke sant? For noen var større, og noen var mindre. Men det er på en måte det beste jeg kan få til. Og så vet jeg, ok, 74 båter, så, fangster som er levert med størrelse 50, altså ganger jeg de to tallene og putter inn hit. Da får jeg vite hvor mye totalfangsten er hvis ut av disse 74 fangstene som alle nå hadde sånn cirka 50. Og så kopierer jeg den formelen nedover, så får jeg sånne anslag for disse fangstene, og til slutt så summerer jeg hele greia, så får jeg totalt hvor mye som er levert. Og når jeg da skal finne gjennomsnittet, så tar jeg det tallet der og deler på, her summerer jeg, men jeg tok ikke med de 39. Tok ikke med de 39, for de leverte jo ingenting. Så jeg begynte på den cella og summerte og fikk 132, og da regner vi ut gjennomsnittet ved å ta summen og dele på antall. Og nå kan jo dere etterpå sammenligne det tallet der med det vi fikk sist gang, hvor vi brukte de reelle dataene vi hadde for fangst, og vi ser at de blir ikke helt like. Så dette blir ikke helt korrekt, men det gir oss et relativt bra bilde da. Så kan vi også prøve å finne medianen. Og da må vi være enda mer fantasifull for å klare å finne den, for det er også utfordrende, vil jeg si. For å vise litt om hvordan jeg fant medianen, så har jeg laget et linjediagram. Hvordan jeg gjorde det kan vi komme tilbake til, men jeg er sikker på det er mange av dere som kan. Men jeg har laget et linjediagram der jeg nå jeg tenker at jeg vil ha med det nullpunktet. Jeg skal komme litt tilbake til hvorfor jeg vil ha med det.
Men jeg vil ikke ha med de 32 som leverte 0, eller 39 var de, men jeg bare markerer 0-0. Det punktet der, på, skal vi se, det er altså de, jeg må flytte litt, grann, så vi ser. Bare kanskje lurt å se på de dataene. Skal vi se, det er de 74 som leverte mindre enn 100 tonn. Og så kommer de 28 som leverte mellom 100 og 200, og så videre bortover her. Så jeg lager meg et sånt diagram, og nå skal vi se hvordan jeg bruker det, men jeg tror jeg skal tegne for å klare å få dette ordentlig til. Har vi bortover her, oppover her, og så kommer jeg til til første grensen min, som var 100, og jeg vet at det var 70, hva var det vi sa, 74 stykker, 74 fangster som ligger et eller annet sted i det området mellom 0 og 100. Når vi regnet ut gjennomsnitt, så gikk vi jo ut ifra at alle de lå på 50, så da ville jeg på en måte ha laget, hvis jeg skulle lage sånn søylediagram, så ville jeg ha plassert en søyle der. Men så må vi jo gå ut ifra at de ligger jo slett ikke på 50, de ligger spredd i det området, og jeg vet, aner ingenting om hvordan de er spredd ut. Det jeg gjør når jeg skal finne medianen nå, det er at jeg tegner en rette linje, og så går jeg ut ifra at de er jevnt spredd utover, slik at det er noen som har nesten null, og det er noen som har, bortimot 100, men at de er på en måte skviset utover. Så hvis jeg skulle tegne søylediagram, så ville det vært en sånn søyle som var like bred over hele her, at det er ikke noe forskjell. Og så er spørsmålet om dette med medianen. Hvor mange hadde vi her da? Hvor mange hadde vi? Vi hadde 132 stykker. Ok, hvis 132 fangster var levert, så vil medianfangsten, finner jeg da ved å ta antall og dele på to, så det er fangst nummer 66, hvis de er linet opp i rekkefølge. Og når jeg har 74 fangster i den gruppen som er mellom 0 og 100, så vet jeg at medianen ligger til venstre for 100. For det er 74 stykk når jeg er kommet til 100, og det betyr at nummer 66, han er mindre enn 100. Men så er spørsmålet, hvor langt til venstre for 100 skal jeg gå? Og det som jeg gjør da, er at jeg går ut ifra at de er jevnt spredd utover. Skal vi se. Jeg tar forskjellen på C178, den er forsvunnet ut den nå. Det er de 74, ja, riktig. Jeg tar forskjellen på den og null, så jeg tar den avstanden mellom, som jeg har å gå på i dette intervallet. Og så tar jeg og finner ut hvor stor andel ut av dette, altså skal finne et sånt forholdstall som gjør at jeg får plassert de der 66 ut av 74 på riktig plass på denne linja. Så jeg deler den der på 100 og ganger med de 66. Så jeg tar forskjellen der, deler på 100 fordi at jeg har 100 stykk her, og så ganger jeg med 66 for å finne ut hvor henne på denne linja vil nummer 60, nei, hvordan blir nå dette omvendt? Hvor henne vil nummer 66 havne
Jo, den havner et eller annet sted nedi her, og det har jeg regnet ut med i regnearket da, at den havner på 48,84. Sånn. Så det skulle bli medianen ut ifra, hvis jeg har regnet rett nå da. Det må dere kontrollere, for nå ble jeg litt i stuss på om det der kan... Jo, det tror jeg kan stemme. Eller kanskje ikke. Ja. For sure. Men ja, du kan, altså det er mulig å finne ut medianen også ut av et sånt gruppert materiale, men det er en del styr, og derfor så gjør vi ikke det så ofte. Da. Faktisk enklere å gjøre det grafisk. Så det kan vi komme tilbake til. Og dere, vi kan jo se litt på hvordan grafen blir for disse dataene våre, da, ikke sant? De har klumpet seg veldig med små fangster, og så har vi en kjempelange hale. Og da er den lange halen her som gjør at denne gjennomsnittet blir mye høyere enn medianen. Skal vi se, vi rekker å se litt på trendlinjer også før vi gir oss. Den har vi sett. Vi må forholde oss til klassegrenser, finne klassemidtpunkt, summere alle som klassemidtpunkt gange frekvens av alle målingene, og så gjennomsnitt og median, hvordan vi finner deg, og det er spesielt ekkelt med denne medianen. Da. Jeg skal ta og kontrollere etter forelesningen nå at jeg har gjort riktig med den der formelen. Det som vi nå skal kikke bitte litt på, som vi sikkert ikke blir ferdig med i dag, men kan ta litt opp igjen neste gang, det er at nå har vi sett på hvordan vi kan regne ut noen sånne statistiske parametrer. Så har vi sett at vi kan få dataene våre inn i en tabell for å få mer synlig informasjon, for å trekke informasjon ut av dem. Vi har sett at vi kan, i hvert fall nevnt, at vi kan bruke disse tabellene til visualisering. Det skal vi se mer på etterpå. Men vi kan også bruke, beskrive situasjoner ved hjelp av en funksjon. Altså at vi lager oss en matematisk modell som er en formel som kan være veldig nyttig for å beskrive dataene våre. Og det er spesielt når vi leter etter sammenhenger mellom ting vi har målt. Og da har dere sannsynligvis i matematikk, mange av dere, vært borte i regresjon og vært borte i hvordan vi kan gå fram for å finne sånne sammenhenger. Så vi skal se på først et eksempel der sammenhengen er en linær funksjon, rett linje, og så skal vi etter hvert se at det går an å bruke Excel til å finne andre typer funksjoner som også beskrive sånne sammenhenger. For det første så vet vi at en funksjon f av x, hvis den er linær, så en linær funksjon, den vil alltid ha formen y, f av x er lik ax pluss b. Den b-en kaller vi for konstantledd, og den a-en kaller vi for stigningstall. Og hvis vi klarer å finne de to der, da har vi funksjonsforskriften for en linær funksjon, og den der vil alltid være rett linje. Og jeg er helt sikker på også at mange av dere vet at det konstantleddet, det kan vi finne som skjæringspunktet med andre aksen, altså med den loddrette aksen, med andre aksen, og det stigningstallet, det forteller oss noe om
hvor bratt linja er, og hvordan den heller. Og hvis stigningstallet er større enn 0, så vil linja gå oppover mot høyre. Og jo større stigningstall, jo brattere er den. Og vi vet at hvis det er mindre enn 0, så går den nedover mot høyre. Og jo mer negativt, jo brattere stuper den. Hvis stigningstallet er 0, så har vi bare en konstant som da vil sånn grafisk sett være en vannrett linje. Vi skal se på hvordan vi kan gjøre det der på en enkel måte. Relativt enkel måte, ja, i Excel. Vi skal se på et eksempel. Og da går vi til den som heter for... skal vi se, det var kanskje den det, som er godt egnet til dette. Har jeg her en del tall med priser. Dette er et eksempel som er tatt fra PC-bruk 1. Og PC-bruk 1 er skreven av forfattere som jobber på Handelshøyskolen i Bergen, og de har sine, veldig mange av eksemplene der har de diktet seg opp en baker på Sotra som selger brød til forskjellige butikker. Og her er da en sammenheng mellom prisen på brød og hvor mange brød kundene vil ha. Så jo lavere pris, jo mer brød vil kundene ha. Det er vel det som er vist i denne tabellen her, tror jeg. Og da skal jeg nå merke de der to kolonnene der jeg har pris og etterspørsel, som disse tydeligvis da har registrert over lang tid, eller det er vel muligens oppdiktet data, jeg vet ikke, men vi får tenke oss i hvert fall at de har registrert data over lang tid, hvor mye de selger når de setter forskjellige priser på et eller annet kneippbrød, eller hva det nå er. Og når jeg nå skal finne den funksjonen, så er det faktisk det enkleste måten å gjøre det på. Det er å sette inn et diagram, og da velger jeg et punktdiagram. Ja, vi kan bare ta et sånn her punktdiagram, ikke noen linjer eller noen ting. Så jeg kan ta vekk den teksten etter spørsel, så vi ser at det ble jo seende veldig rart ut. Jeg trodde det skulle blitt veldig mange punkt, og det er der egentlig også her. Men de er så knøvlet sammen, for hvis dere legger merke til, så er jo priserne, det er bare 1, 2, 3, 4, 5 forskjellige priser, ikke sant, de har på disse brødene. Og når de selger de for 10,90 for eksempel, så ser du at det kvantumet de selger er veldig likt, og da blir den der 10,90, det blir noen sånne firkanter som ligger mer eller mindre oppå hverandre. Så egentlig bak hver sånn firkant her, så er det egentlig flere punkt. Så hvis jeg hadde forstørret masse, så ville man sett deg. Jeg gidder ikke gjøre noe, men de er der. Og da ser vi at ok, her skal det sikkert bli, nå skal vi finne den linje som passer best mulig til disse punktene. Den ser vi at vil skjære den loddrette aksen litt over 7, en plass mellom 7 og 8000 kanskje, nærmere 8 muligens, det kommer an på hvor bratt jeg plasserer den. Og så ser vi at den heller nedover mot høyre, så jeg må forvente å få et negativt stigningstall når jeg skal finne formelen min. Og da lar vi nå Excel finne den. Da går jeg vel hit på oppsett, og så velger jeg at jeg vil ha en trendlinje. Og her går det an å velge forskjellige alternativ, men min funksjon nå ser ut til å være rett linje, så jeg velger linær trendlinje. Og så kan jeg da tegne den inn, den linjen, men jeg vil vite funksjonsuttrykk også. Skal vi se, og det må jeg ned her da, for å velge at jeg vil ha det. Vis formel i diagrammet, og jeg kan også vise det som heter R kvadrert i diagrammet. Skal jeg si hva det er for noe? Flytter. Så. Der. Ja, det er litt. Så
Så nå ser vi at han har konstant ledd 7318,8. Så den krysser altså her på 7318, krysser han y-aksen min. Og så har han et stigningstall på minus 191,39. Så det betyr egentlig at hvis jeg øker prisen på brød med 1 krone, så vil omsetningen eller etterspørselen av dette brødet gå ned med nesten 200 brød. Det er det han forteller meg. Da har jeg fått meg en modell. Jeg har brukt de tallene jeg har til å lage meg en matematisk modell, og jeg har fått tegnet grafen til den matematiske modellen også. Og så her har vi muligheter nå for å lage forskjellige typer trendlinjer. Og til neste gang så er det lov til å leke seg så mye en vil. Men jeg tror at vi skal ta opp igjen dette med å lage trendlinjer kanskje neste gang også. I statistikk så kaller en dette å lage sånne trendlinjer, kaller det for regresjon. Og når du gjør det, så er det veldig sjeldent at punktene passer så godt med den rette linjen som de gjør i dette eksempelet her. Sånn at du vil ofte måtte gjøre så godt du kan når du lager denne linjen, hvis du skulle gjort det for hånd. Men Excel, den gjør beregninger for å finne ut hva som er den beste linjen. Og for å vise oss hvor bra han har fått til dette, så er denne R-kvadrat, parameteren, den forteller hvor godt linjen vår passer til punktene. Og det, den R-kvadratet, det er egentlig at hvis du har linjen her, så har du et punkt som ligger litt over. Han har funnet ut at linjen blir sånn, og et av punktene havner oppi her. Så måler han den avstanden, så kvadrerer han den avstanden. Så gjør han det for alle punktene, sant? Noen ligger over, noen ligger under. Så i stedet for å bare legge dem sammen, det vil bli feil på grunn av at noen vil bli negativ og noen vil bli positiv. Men han tar R kvadrat, kvadrat ut av de, og legger sammen og gjør et eller annet mikmaks med de som ikke trenger å bry oss om. Men jo nærmere denne er 1, jo bedre er det. Så når vi får 0,998, så betyr det at dette er en veldig bra modell. Så ved å kikke på den der R kvadrat, så kan du finne ut hvor god modellen din er. Så da skal vi se bittelitt mer på sånne trendlinjer. Kanskje noen av dere har brukt andre verktøy til dette. I videregående skole kan en bruke GeoGebra til å gjøre samme greier. Men vi har muligheten i Excel også. Da. Så vi skal se litt mer på det, og så er vi over på å jobbe litt med visualisering neste gang. Da går vi ned på 0,75. Jeg kommer til å plassere dere litt grann i grupper og sånn når vi kommer ned der. Skal jobbe med denne innleveringen.